Det sitter i kroppen, sier vi gjerne. For med vår rasjonelle hjerne så skjønner vi at det hjelper ingenting å bli redd, men kroppen lyser ikke. Vi har mange som er redde, og det er forståelig. For dette er kaotiske tider. Hvem skal vi ringe? Når får vi lønn? Og vil dette gå bra til slutt? Da Gud skapte verden helt i begynnelsen, så står det at han delte vannene, og så skapte han alt. Og i jødisk tradisjon så hav et symbol på kaos. I begynnelsen så setter Gud grenser for kaoset, og så skaper han vårt kosmos. Det er ingen tvil. Gud er Herre. Og da Jesus og disiplene skal krysse Genesaretsjøen, så blåser det opp til storm, og de er i ferd med å gå under. Disiplene går bort til Jesus og roper, Herre frels, vi går under. Jesus reiser seg, befaler vinden å legge seg, og det blir stille. Og da Johannes som gammel mann fikk åpenbaringen om de siste tider, så skriver han om hvordan djevelen og dødsriket skal kastes i ildsjøen, og at havet skal gi fra seg de døde. Helt til slutt så skal kaoskreftene ødelegges. Kaoskreftene virker i vår verden. De både skremmer og skader oss. Og vi er enda ikke der som Johannes ser fram mot, der hvor kaoskreftene er ødelagt. Men vi er heller ikke før Jesus og seieren ved korset. Men vi er et sted midt imellom. Vi er i en verden hvor kaoskreftene virker, og vi er i en verden hvor Jesus er til stede. Nå er vi i en båt, midt på et urolig hav. Men vet dere hva? Vi er ikke alene i den båten. Med oss har vi Jesus. Og det eneste vi kan gjøre nå er å rope «Herre, frels!» Og med både uro og tillit vente på hans frelse.